Velkommen til denne ondskap, ikke ondskap, men onsdagsutgaven. Og først, været. Ja, takk Sigrid Solund. Vi starter hos Sigurd i Stavanger og ser på været hans. Let's turn their lives into a continuous crazy nightmare in which they will not be able to disappear. God morgen, her været fra Strømmen, og det blitt onsdag. Ja, det ser noe kjedelig ut været nå, men det vil nå lette ut over dagen og bli litt grann av solige. Temperaturen kommer nok opp i en 2, kanskje 3, 20 plussgrader, hvis vi er heldige. Men akkurat nå så ser det ikke så kjekt ut. Det er en opphold, men det er ikke noen nedbør, men allikevel. Ha en riktig god onsdag, folkens, så snakkes vi i morgen. Hei, hei. Ja, takk, Ore Sigurd. Her i Merida blir det lett skyer frem til klokka 3-4. Da skal solen komme frem. Max i dag blir 31. Så det er god temperatur å gå tur i. I går var det litt varmt til å gå tur. Men i dag er det nydelig. Det blir altså 31 på det varmeste. Ha en riktig god dag. Kos deg der i verden du måtte befinne deg. Håper dere får en like fin dag som det vi har her i Merida.